hvor er det nå? Nå er vi helt i hjørnet ved kornflagget, ved vannen. Hei, hei! Hei! Nå er vi i gang. Hyggelig! Hyggelig! Så kan vi forklare denne gruppa her litt hvem som er her. Det er Sander, han er en blodfan. Har da et lite handicap, men han har også veldig god drahjelp fra folk rundt seg. Så han får med seg det som skjer. Og han applauderer, han står bak oss hele veien. Nå er det litt sånn vår tur, synes jeg da. Så gi han en applaus. Da har vi først få besøk. Den riktige drakta, du kan få kjenne litt på den, det deilige stoffet i den Puma-drakta her. Og da legger vi ut den nå, sånn at du skal få autografen til alle gutta. Ok. Så at du har med deg noe hjem. Så er det hele området gjerda inn. Så nå står den der. Nå blir det med varmere opp for triksikker med ball og kronekaster, løper ball og sånne ting. Du går aldri alene til Åråsen. En gul og svart patriots mektige hjem. Der minnet blir skapt igjen. Pål er det. Hei. Hyggelig å møte deg. Hvem er det? Helland. Ja, det stemmer. Så det blir artig for deg å oppleve treninga. Artig på kampene når det blir, når vi skårer og får jubeltruse og alt det der. Så artig å høre at du har vært supporter så lenge. Nei, det er utrolig kult. Det setter vi jo utrolig pris på. Han mistet synet gradvis når han var rundt 5 år. Og så da spilte han jo fotball selv. Og så har han jo blitt litt påvirket av familie vel, så han holder med Lillestrøm da. Og i den forbindelse så har vi prøvd å være på alle hjemmekampene. Så har Sander også et ønske om at vi skal begynne å dra på bortekamper, men det er litt mer tidkrevende innimellom. Men vi har som mål alle hjemmekamper. Rune, fortell hvordan får Sander med seg kampene når de ikke kan se dem? Nei, det blir at jeg prøver å synstolke så godt jeg kan, og noen ganger så helt riktig, blir det radio, gjør det ikke? Jo. Kjører vi propper i øra hvis det er radiosendinger og livesendinger, så prøver vi å fange opp det også, så at han får lyden inn den veien også, og får hørt hva som skjer, for det er ganske vanskelig og tungt å sitte og synstolke en kamp i 90 minutter. Og så vet jeg at du ble veldig lei deg da Lillestrøm rykket ned. Hvordan reagerte du da? Ja, det gråtte. Begynte å gråtte litt, ja. Det er lov det. Ja. Det mye følelser. Ja. Ja. Men Lillestrøm er en viktig del av livet til Sander. Ja. Det var ikke noe tvil om. Ja, jeg har ikke tvil om. Nei. Når du spiller, at du aldri går alene til Åråsen, da? Ja, da synger jeg. Da synger du, ja. Hele. Ja, det gjør du. Det er helt sikkert. Åråsen, en gul og svart patriot.